Mitt navn er Jens Maudal. Jeg brygger på håndbryggeriet i Drammen og ser på Høgskolen TV. Håndbryggeriet startet i 2005 av fire ølentusiaster som alle har bakgrunn som gjenbryggere. Det første året gikk det vel relativt tregt, får vi si. Men de siste to årene har tatt av veldig. Men produksjonen skjer jo her i det her gamle tekstilfabrikken. Enn så lenge så gjør den det, ja. Mm. Vi har etter mye fram og tilbake blitt enige med Rom Eiendom, som er eiendomsselskapet til NSB, om å flytte inn i historiske jernbaneverstbygninger. De lagde øl for alle anledninger, store begivenheter og mindre begivenheter, som ble da feiret med øl. Norwegian Wood, det er jo da det, vår tolkning av et gårdsøl, som stort sett ble brygget på aldergårdene. Vi bruker ikke einebær, men vi bruker grener som vi klipper av einebusker og har oppe i mesketanken når vi lager det ølet. I tillegg så bruker vi også litt røykmalt. Vi lager mye surøl, eller villøl, eller hva det noe måtte kalle det. Mm. Så når vi flytter så får vi mye mer plass, og da skal vi fylle opp med masse flere eikefat. Mm. Og gjøre mye nytt og spennende på den sektoren. Mm. Det er den type øl som ligger i vårt hjerte nærmest, og det er vel det vi kommer til å satse mest på fremover. Mm. Sesongøl kan det nærmest beskrives som. Vi har jo fortsatt høstferie i dag på skolene, og det stammer jo fra den gangen hvor byfolket skulle ut på gårdene for å hjelpe til med innhøsting. Det ble også kalt for potetferie. Mm. Og da brygget gårdene tradisjonsmessig leskende lettøl. Surøl er jo historisk veldig spesielt, fordi at det er, har det opprinnelige i ølproduksjon, før man begynte også velge ut gjærskiller. Metoden du brygger på er jo opprinnelig, ved bruk av eikefat. Eikefatene tilfører mange kvaliteter i ølet, pluss at gjærtypene og bakteriene som brukes tilfører veldig mye annerledes smaker, og resultatet gjør at du får et veldig friskt, fint øl. Hambic, det er en frukt-lambic-type. Der bruker vi rips og tyttebær i den. Begge de ølene har vært lagret ca. 1,5 år på eikefat. Sånn som Italia, som er jo et dønn vinland, de ligger langt foran Norge når det gjelder øl. De har jo passert over 200 mikrobryggerier. Det siste ølet i den serien, det er jo da, det heter Farvel, som da er et gravøl. Det var jo veldig vanlig når noen gikk bort på en gård, at de skålte den avdøde farvel. En god reise til det hinsidige. Og hvis de hadde en eldre person på gården, så hadde de alltid malt i hus og satte brygger med en gang vedkommende døde. Og så ble de aldri begravet før ølet var ferdig og kunne skåles. Jeg har alltid sagt at Norge er den siste utpost i Europa når det gjelder å like spesialøl.